Jeg fra Spis opp maten utfordrer Q-meieriene tilbake i 2016 til å endre holdbarhetsmerkingen på melk. Fra best før til best før, men ikke dårlig etter. Og i 2017, da var faktisk den nye holdbarhetsmerkingen på plass. Og det som skjedde etter at Q-meieriene hadde endret, det var at hele matbransjen begynte å endre. Noen tok den samme, best før, men ikke dårlig etter. Andre begynte å skrive best før, ofte god etter. Men nå skjer det noe veldig stort, og derfor har jeg med meg Anette fra Q-meieriene. For Anette, du sitter i et matpolitisk utvalg, og det er ganske spennende ting som skjer nedover i EU nå. Det er kjempemye spennende, for det vi har fått vite er at over en periode nå så har de i EU testet ut ulike former for datomerking, dette for å minke matsvinnet. Ja, de har gjort masse forbrukerundersøkelser i hele EU, og de også viser jo at denne tilleggsmerkingen er veldig nyttig. Det gjør at forbrukere både lukter, ser og smaker på produktet, og derved kan vi få redusert matsvinnet. Og nå er det faktisk sånn at det er kommet et forslag fra EU til å endre i forskriftene. Det er bare et forslag her nå, men vi krysser fingrene selvfølgelig og håper at dette skal gå igjennom i EU også. Og det som da eventuelt kommer ifra EU, det er best før, ofte god etter, men det hele startet jo her da, med denne her ideen, og med best før, men ikke dårlig etter. Så dette synes du jo vi skal være veldig stolt ut av at vi har fått til. Ja, jeg synes det er helt fantastisk, for det å få til en endring gjennom hele EU og i regelverk og sånt der, det er en ganske vanskelig sak å få til. Så all ære, og vi er jo supertakknemlige for at du, Mette, også utfordret oss tilbake i 2016. Ja, en liten utfordring har blitt til noe veldig stort, og det er mange som har vært med på denne reisen frem til å endre det. Så nå krysser vi fingrene for at hele EU faktisk innfører den nye holdbarhetsmerkingen, og da skal vi redde enda mer mat. Ja.